Bonjour, les subordonnés circonstanciels et l'emploi modal, et ici les subordonnés commentés séparément. Dette en gjennomgang av hver enkelt setning i det oppgavesettet som dere nå skal ha gjort. Hvis dere ikke har gjort det, gå og gjør det, for det er ingen vits i å se den presentasjonen her hvis dere ikke har prøvd selv først. Det jeg skal gjøre nå, jeg skal gå innom hver enkelt setning og svare på de 4 tingene som dere har blitt spurt om, det vil si type leddsetning, hvilken funksjon den har, hvilken modus det har, og hvorfor det har det moduset. Og det skal jeg gå gjennom enkeltvis på alle disse setningene. Og så er selve oppgaven som dere har fått, det er å klassifisere dem og lage en sånn mer en mer, kan vi kalle det en moden fremstilling, da, sånn som vi ønsker at dere skal gjøre på eksamen og i all mulig forskning, altså dere skal gruppere dem, men for å gruppere dem så må dere gjøre det her først. Så dette her er ikke det endelige svaret, dette her er ett steg på veien, og så er det andre videoer nå som skal vise hvordan dere kan komme frem. Men nå tar vi i første rekke hver enkelt setning, går gjennom den på fransk og norsk, og så får dere bare spole tilbake hvis det er noe som er uklart. Og så er det, hvis det er spørsmål, så er det selvfølgelig mulig å sende dem. Taisez-vous une minute, mes enfants, que je vois clair. Ici, on a affaire à une subordonnée circonstancielle de but, que je vois clair. Voici la subordonnée assume la fonction d'adverbial ou de complément circonstanciel. Vous pouvez utiliser les 2 termes, c'est OK. Ici, ce qu'il faut savoir, c'est qu'après un impératif, que seul sert à introduire la subordonnée circonstancielle de but. Normalement, on dit par exemple pour que ou afin que, mais après un impératif, il suffit d'utiliser que. Et les subordonnés de but sont toujours au subjonctif, vraiment toujours. Så altså, dette er en hensiktsleddsetning. De står alltid i konjunktiv. Det som er å si om denne her, det er at den innledes med bare kø. Og det er fordi at verbet, taisez-vous, altså det er en imperativ. Så etter imperativer så innledes denne typen setningen med bare kø. Så det er det som er å si, og så er det et adverbial. Ce n'est pas parce que vous êtes riche que vous pourrez devenir fermière. Ici, on a affaire à une subordonnée circonstancielle de cause parce que vous êtes riche. Donc, c'est une subordonnée qui assume la fonction d'adverbial et ce type de subordonnée est presque toujours à l'indicatif. Presque toujours, pas toujours, mais presque. Et après, parce que l'indicatif est obligatoire. Så dette her er en årsakssetning. De står obligatorisk i indikativ. Og de er også her adverbialer. J'ai agi de sorte que vous ayez satisfaction. Ayez her er en konjunktiv, og det er litt viktig å ha med seg. De sorte que vous ayez satisfaction, c'est une subordonnée circonstancielle consécutive. Et elle assume la fonction d'adverbial. Et normalement, les subordonnées consécutives sont à l'indicatif, sauf dans les cas où elle exprime à la fois le but et la conséquence, comme dans cette phrase. Donc, la raison pour laquelle on y trouve le subjonctif, c'est que cette subordonnée circonstancielle consécutive exprime à la fois le but et la conséquence. Altså følgesleddsetning, det er altså konsekvensen eller følge av det som har skjedd her, og den står normalt i fransk i indikativ, unntatt når den på en og samme tid uttrykker både hensikt og følge. Og det er tilfellet her, vi ser den står i konjunktiv, og da er det derfor. Det er litt snev av sirkulær argumentasjon, men det må vi faktisk godta. J'irai le voir avant qu'il parte. Voici une subordonnée circonstancielle de temps avant qu'il parte. Encore une fois, c'est une subordonnée qui assume la fonction d'adverbial. En ce qui concerne les subordonnées circonstancielles de temps, elles sont normalement à l'indicatif. Il y a 4 exceptions et ce sont les subordonnées temporelles introduites par
avant que, jusqu'à ce que, d'ici à ce que et en attendant que. Après ces 4 locutions, il faut utiliser le subjonctif comme ici. On peut aussi mentionner ici, pour que vous le sachiez, qu'on trouve très souvent le subjonctif après que, ce qui n'est pas considéré correct. Les Français le disent tout de même. Så her har vi en leddsetning, en tidsleddsetning, som et adverbiale setninger. Og disse står da normalt sett i indikativ. Og så det 4 lokusjoner som tar konjunktiv i fransk. Det de som står her, avant que, jusqu'à ce que, og så videre. De står tar konjunktiv. Og vi ser det en konjunktiv fordi det bært. Hadde det vært en indikativ, så hadde det vært bær. Og så nevner jeg bare, det i tillegg, det ikke relevant for selve oppgaveteksten her, men hvis det med après que, så finner vi også veldig ofte konjunktiv. Man sier at franskmenn som født etter 1950 har konjunktiv etter après que, kanskje som sånn analogi, fordi at det konjunktiv etter avant que og après que ligner, og så hermer man. Men det ikke ansett for å være riktig da. Så når dere skriver, så må dere skrive indikativ etter après que, men dere kommer til å høre at de aller fleste bruker konjunktiv der. Her kommer dagens lille nøtt. Vi tar den først på fransk, og så skal vi se litt grann på hvorfor det en nøtt. Tout patient que je suis, je vais me fâcher. Voici une subordonnée circonstancielle concessive. Tout patient que je suis. Et la subordonnée, c'est que je suis. Pour il faut la traduire, je pense, en norvégien pour bien la comprendre. Et la traduction en norvégien donne, selv om jeg veldig tålmodig, kommer jeg til å bli sint. Et tout ce qui se traduit par selv om, c'est une subordonnée concessive. Ok? Et ici, la subordonnée n'est pas un adverbial, mais c'est le modificateur de tout patient, ou de patient plus précisément. On sait que la majorité des subordonnées concessives sont au subjonctif. Or, dans certains cas, il faut mettre l'indicatif, ce qui est surtout le cas après même si, mais aussi après tout, x, que. Et donc, il faut mettre l'indicatif. Ici, je vais vous montrer quelque chose. Attendez. Så, veldig kort på norsk, før jeg skal komme med poenget. Dette altså en innrømmelsesleddsetning. Når vi oversetter med selv om, så det en innrømmelsessetning. Og her den ikke et selvstendig setningsledd, den modifikatoren til patient, eller to patient. Så, og hovedregelen her jo at det står i konjunktiv, de aller fleste gjør det. Det etter même si at vi normalt har indikativ. Så skal vi se hva le guide sier. Her vi på, jeg litt usikker på hvilken side det men vi kan se her oppe på side 29 i le guide. Så står det, skriver Hubek Haff. Il existe aussi des concessives en qui que, quoi que, etc. Ou en si que, aussi que, quelque que, tout que, etc. Tout au subjonctif. Vous voyez, tout au subjonctif. D'un point de vue formel, la proposition introduite par que est une proposition relative qui a la fonction syntaxique de modificateur. Les deux subordonnées suivantes, par exemple, introduites par que, remplissent la fonction de modificateur, quoi qu'elles fassent et si riche qu'il soit. Ici, vous avez bien sûr fasse et soit, donc des subjonctifs. Or, dans l'exemple que vous avez vu, on trouve l'indicatif. Et ce qu'il faut savoir, c'est que après tout quelque chose que, on utilise normalement l'indicatif. Mais on y trouve aussi le subjonctif. Donc une petite exception, quelque chose qui va contre le guide, mais et c'est aussi pour ça que l'exercice est un peu difficile. Mais donc, il faut savoir que après tout, quelque chose que, une concessive se met normalement à l'indicatif. Så det som poenget her skriver Hubek Haff en del eksempler på disse modifikatorene
som konsessive, og så skriver hun at vi alle i konjunktiv. Det en sannhet med modifikasjoner. Etter to et eller annet kø, så faktisk indikativ hovedregelen. Men man har sett at fra og med 1900-tallet så det blitt vanligere og vanligere med konjunktiv i de setningene. Jeg synes personlig at det veldig vanskelig å skulle ha en konjunktiv i akkurat den setningen her. Men i hvert fall, denne her var en nøtt, fordi svaret på en måte, dere finner ikke svaret i logid. Vi skal passe på at dere ikke får sånn til eksamen, men det kan være nyttig av og til å se at det finnes unntak, og at verden kan være skikkelig vrien av og til. Denne her var ganske vrien. Ok, da får vi fortsette på neste. Il m'a téléphoné, non qu'il fut inquiet de ma santé, mais parce qu'il avait besoin d'argent. Voici deux subordonnées circonstancielles. L'une au subjonctif, fut inquiet, l'autre à l'indicatif, avait. Les deux sont des subordonnées circonstancielles de cause. Et les deux aussi assument la fonction d'adverbial. Donc ça c'est facile. Maintenant, il faut expliquer pourquoi la première est au subjonctif, alors que la deuxième est à l'indicatif. Et la règle générale dit qu'il faut utiliser l'indicatif dans les subordonnées circonstancielles de cause. Or, après non que, ce n'est pas que et sans que, le subjonctif est de mise. Et c'est pour ça que la première subordonnée ici, introduite par non que, est au subjonctif, alors que la seconde, introduite par parce que, est à l'indicatif. Så her har vi to årsaksleddsetninger. Den første står i konjunktiv og innledet av non que, og den andre i indikativ og innledet av parce que. Og det følger rett og slett bare den regelen som sier at hovedregelen, indikativ i årsaksleddsetninger, og så har vi da noen få unntak, blant annet non que, hvor vi nødt til å bruke konjunktiv. Og disse adverbialer, så det veldig greit sånn sett. Ok. Les faits ont évolué de sorte que vous avez satisfaction. Ok, voici une subordonnée circonstancielle consécutive de sorte que vous avez satisfaction. Encore une fois, il s'agit d'un adverbial et selon la règle générale, les subordonnées circonstancielles consécutives sont à l'indicatif, comme ici. Donc, ça c'est tout. Så her har vi også en følgeleddsetning. Den et adverbial. Den står i indikativ, og det også hovedregelen i følgesleddsetninger, så det her det ikke så veldig mye mer å si. Jeg pauser der. Jeg har ikke så mye mer tid igjen på opptaket mitt, så del 2 følger snart.